dag så jeg jo bikkja ute på sesongens første fisketur. Skal prøve å fiske I bekken her ved siden av, som jeg skal vise dere. Hvis dere etterpå en liten kulp I bekken her. Så nå skal jeg vise dere fiskeutstyret, og så prøver vi å se om vi får noe øret. Sånn, da var vi tilbake. Jeg har bare lagt ut ullgenseren min her for å legge alt utstyret på. Så ser vi har mark har juksa med det jeg har vært I butikken og kjøpt. Og dette røret, det bare et vanlig sånn PVC-rør som har vært på noe utstyr jeg har brukt under opppussingen. Jeg vet ikke helt hva jeg. Det tett I den ene enden, og som en kork I den andre. Og rundt så har jeg ganske mange meter med fiskesnøret her på tuppen, festet i sykkelslange. Det noe av de beste strikkene du kan bruke til sånt som dette. Rundt håndtaket også så har jeg sykkelslange for å få et godt grep. I tillegg så har jeg noe som jeg har kjøpt fra USA. Jeg vet ikke om det på markedet her, men Bankline heter det der borte. Det nok så tjukt nylontau som klint inn med kjære. Den bruker jeg når de fisker store elvefisker og skildpadder og den slags. Men jeg lurer på om man har 80 kilo eller noe han tåler det før han ryker. Bruker jo ikke den til noe veldig mye fisking her, men ja, det noe andre ting du kan bruke den til. Og endelokket har jeg bare festet noe grønt snør I for å kunne putte den hengen på en grein eller putte den rundt handa eller noe sånt nå, så du ikke mister den til vanns. Og endelokket også. Sitte fast med den gummislangen som jeg bare ruller tilbake som. Så lokket løst, så kan vi se hva vi har inni. Først en dupp som jeg har kjøpt I dag. Og en liten påse fullt av søkker. I forskjellige størrelser, mest små for jeg tror det funker best. I bekker og småvann og sånt. Små kroker. Store kroker fanger du vel store fisk på, men små kroker fanger du hva som helst på. Det som sitter fast der, enda en dupp. Noe sånn smeltelim. Kjekt å ha om du skal reparere enten noe annet av utstyret ditt, eller lage deg en krok eller hva som helst. Tre sikkerhetsnåler. Hvis du kløpper av så du har bare tuppenden på dem, sånn omtrent, så kan du feste den til en grein, limen fast til en grein, eller surren fast eller noe, så har du en fiskestang. Og enda en sikkerhetsnål, som triple småkroker. Det var en gammel mark fra I fjor. Synåler. Noe grønt, rødt garn. Og noen større kroker. All den tid du har med deg fiskesnøret, så hvorfor ikke ha med seg noen synåler og I tilfelle sekken din ryker eller sånne ting. Så det var utstyret. Så skal vi prøve å se om vi får noe på det I dag. Dette oppi her, ja. Ja, da sitter den første øretten på fiskeutstyret, men jeg får liten på den. Hvis vi ikke har fikk den helt, så skal den få gå igjen. Men her ser vi den. Det jo nesten ikke en hantelinge. Vi får se om vi klarer å slippe den fri. Den var ikke
var ikke store fisken. Men sånn det jo gjerne nå på våren at den svelger kroken helt opp, da. Enkel å bare kaste rett av denne her, så ikke noe problem med et par småkotter å kaste et par meter i alle fall. 5-6 meter. Ja, 5 minutter etterpå så har vi nummer 2. Det ikke sikkert den noe særlig større. Den kjennes ikke lov til meg. Jammen på den utenfor. Helt bra. En fin måte å få tilslag på dette her, skal jeg prøve å zoome inn. Det å, jeg vet ikke om dere ser det, men å ha fiskesnøret over pekefingeren på den måten der, da kjenner du med en gang om du har hørt på snøret. Så vi får heve opp, så prøver vi igjen. Det også sånn at der strømmen gir seg ut i vannet, det litt lengre enn hva jeg får kastet med denne alene, så da har jeg gått ned i sekken og finnet den påsen med tarpet mitt, og der har jeg masse små tau i alle varianter. Så jeg begynner på en av de mest ubrukelige hyssingspumpene jeg har på denne greiene her, som en meter omtrent, og har snøret imellom her da. Det gir deg den ekstra lengda til å kunne kaste noen meter lenger. Det en litt sånn tilgjennomsak og håndtere to forskjellige ting mens du fisker, men det kan jeg ikke. I tillegg så lager du en sånn mål du må spise i enden, så kan du bare sette den ned i bakken på hengen i snøret litt fra. Nå skal du prøve å demonstrere et kast. Perfekt. På nummer 2. Det var en jeg mistet, og så fikk jeg den første. Nå har jeg en til, så får vi se hva det er. Det en liten rødt her også. Jeg skal prøve å løpe den uten å miste. Denne var jo fin. Ja. Ikke det? Det er fin steikefisk. Dette systemet her er suverent om du reiser ut i skaven og egentlig ikke har tenkt å fiske. Du slenger denne her i, den får jo plass i sekken eller lomma, og kommer ut et sted der det ser ut som det greit å slenge ut noe, så gjør du bare det. I tillegg så er det moro å fange noe på noe han har lagd selv, og som ja, du antageligvis har i hus allerede, da du ikke koster på langt med hver fiskestang. Fint for unger og den slags. Sesongens første fiskeutstyr med det hjemmelagde lommefiskeutstyret vårt.
Det vil jeg anbefale, I hvert fall inn her og den slags for å prøve å lage det, for å teste ingenting, og det veldig heldig å ha en utsetning da. Om du bare ute og utfører en fiskstein, så får du fisk på dette, det ingenting da. Så nå skal jeg hjem og sterke meg og bikkja. For det måtte koste oss mange kroner, det rett og slett feil til noe annet. Da ønsker jeg alle en god kveld, så ses vi. Han en jente som smilte og sa